hei og velkommen til en ny kajaktur, endelig. Sesongen i gang igjen. I dag så skal jeg padle Reddalskanalen i Grimstad. Og da starter jeg her oppe i Reddalsvannet. Dere kan se den røde prikken på kartet. Så skal jeg padle gjennom en kanal over til Landvikvannet. Og derfra går Reddalskanalen ut i sjøen. Så skal jeg padle rundt Stølepynten og så inn Morvigkilen, inn til Morvigsand Camping, hvor målet da. Så det skal være ca. 10 km tur. Så borte der, litt til høyre for den sjøbua, så går kanalen over til Landvikvannet. Utløpet til Landvikvannet her. Så nå skal jeg padle litt sånn på høyre side langs land hele vannet til jeg kommer over til Reddalskanalen. Inn en liten kanal i Landvikvannet som går inn mot Innfjordet. Tenkte å følge den på begge sider fram og tilbake, så får vi sett litt av dette området også. At denne broa går over Innfjordveien. Så kan man fortsette en 300 meter opp her, men så er det stopp, så må man tilbake igjen med kajak. På venstre side her, bak broa, så er det en liten sandstrand med noen benker der. Som dere ser der, med svanen. Jeg antar at det er noe sånn fellesområde for de som bor rundt her, men der må det være greit å sette ut kajakken hvis. Hvis man skulle hatt lyst til det. Så er det på høyre siden her, så er det en del hus. Nå padler jeg et par hundre meter opp her, og så snur jeg, så setter jeg tilbake mot Reddalskanalen. Så litt kaffe i hvert fall. Ikke mye vind i dag, men det kommer noen sånne små drag av og til, så jeg håper det ikke er så mye vind når jeg skal ut rundt ut i sjøen, rundt Stølen. Over på den siden av Landvikvannet hvor Reddalskanalen starter, så da er det bare å følge på videre her til jeg ser kanalen starter. E18 som går her oppe. Nå begynner kanalen etter hvert der borte å bli litt smalere også, men fortsatt stor nok til at fritidsbåter kan
kjøre gjennom. Begynner faktisk å se litt tang på langs kanalen her, så det betyr at vi nærmer oss sjøen. Dette litt strøm i Hedva her, så for litt gratis. Så smått å nærme meg utløpet av kanalen og skal rundt Stølepinten. Jeg håper at det er så mye vind og bølger. Ja, da er det åpent hav rett ut her faktisk, så da er det rundt denne odden her. 500 meter, så kommer man inn i Stølekilen.
Her er Vragviga, vi ser inn her. Da er jeg rundt pynten og kommer inn i Stølekjellen her. Det bare rundt Odden her, så kommer jeg inn Movigfjorden. Så da det bare 500 meter igjen. Jeg ser jo rett ut på det åpne havet her. Litt følger går greit. Så vi campingen helt innerst her. Fire timer brukte jeg på turen. Det var ikke så verst, men jeg ville nok anbefalt å bruke havkajak på denne turen her. Det ble litt mye bølger på utsida, så jeg så noen som hadde havkajak med seg. De kjørte full fart forbi meg. Men det gikk jo greit på et vis, så det blir nok ikke siste gangen jeg tar denne turen her. Men i hvert fall, hvis du har lyst til å bli med meg på neste tur, så er det bare å trykke på abonner-knappen. Og ellers er det bare å like og dele. Ok, da snakkes vi. Ha det bra.